Hei og velkommen tilbake til ny match på hovedbanen. Det Armeen Harstad I rødt mot Melhus I blå. Det altså det nordligste laget som skal spille her I dag da. Viser våsom entusiasme blant spillerne her da, det de prøver å fyre opp litt av publikum. Det blir et spennende oppgjør da. Vi har også en del matcher på de andre banene, som starter nå 12.05. Det Birkeland mot Tønsberg 1 på bane 2, og glimtvis Bodø mot Phoenix Haga på bane 3, og Larvik 2 mot Vennesla på bane 4. Det masse matcher som spilles her I dag da, og vi ser jo at stadig vekk kommer mer folk her til Hjemslund, og det bra, bra oppmøte. En del folk på tribunen også, det morsomt å se. Det litt dommerprat her da, før vi kommer I gang. Det har vært masse spennende matcher så langt da. Som regel det et av lagene som har klart å dra I land en ganske komfortabel seier. Så blir det spennende å se hvordan de to lagene kommer I gang her da. Det ser ut som det Harstad I rød som begynner med ballen. Vi ser hvordan de starter matchen. Det går ballen ut med en gang da. Muligheten til å starte igjen da, med et innkast. Svinger litt frem og tilbake her da. Der får Melhus tak I ballen. Skal vi se om de kommer seg ut av egen banehalvdel da. Presses høyt fra Harstad med to spillere, men de spiller seg fint opp til en skuddmulighet som blir blokkert. Svinger litt frem og tilbake her. Bra trøkk fra start her. Det ser ut som det to lag som har lyst til å vinne. Og her kommer det en frekk tunnel da, men han når ikke den på andre siden. Altid spennende å se hvilket lag som får det første målet her da. Det har vært en tendens mot at det det laget som regel klarer å dra ifra også, selv om vi så det motsatte tilfellet I den forrige matchen mellom Guts Orkanger og Veita 1 da. Så det jo spennende å se hvem som klarer å løfte det gjeve trofeet til slutt da. I fjor så var det Tønsberg som vant herreklassen og Bergen som vant dameklassen. Og det et GF-trofé da fra Magnor Glassverk, lokale glassverket I distriktet her da, som har fått æren av å designe årets trofé. Imens så svinger matchen på hovedbanen voldsomt da, fortsatt 0-0. Melhus får et indirekte frispark her. Skal ballen rulles I gang med et underarmskast da, og ikke sparkes I gang. Så lov å bruke keeperen opp til tre ganger uten at motstanderen borte ballen. Det kan være nyttig det, spesielt hvis motstander presser høyt. Her får Melhus en avslutning. Den går riktig nok rett på keeper da. Det kan være et fareskudd med at noe I vente. Og der kommer det et skikkelig langskudd av en markkryper. Og det da Armeen Harstad som går opp til 1-0. Så har man muligheten til å svare fort her Melhus da. Det ikke noe å vente på. Ballen settes I gang etter scoring med en gang keeper får tak I ballen. Det gjør jo at spillet kan svinge veldig fort her da. Og man ser også Melhus godt med I matchen her da. Har fått et par gode avslutninger. Selv om keeper har gjort jobben så langt. Og der kommer Melhus 2-1 og velger å skyte. Kanskje han skal sentra der I stedet for.
Det blir keeperredning. Melhus får muligheten til å etablere seg på motstanderens banehalvdel. Nok en avslutning rett på mål, og da kommer det en kontra. Og da sitter den igjen for laget fra nord. Går opp til 2-0 der altså. Her ser vi hvor effektivt kontringene kan være da. Går skudd som går via keeper og rett i beina på den angripende spilleren da. Ser jeg Harstad imponerer med kontringsspillet her da. De har utnyttet dette det fulle så langt. Der får med seg en 2-0-ledelse. Melhus har ikke vært ufallet de heller. Nå får de muligheten igjen der da. Nok en god keeperredning. Kan takke Harstad-armens keeper så langt til en 2-0-ledelse her da. Par tre meget gode redninger. Får vi faktisk servert litt nydelig pastasalat der også mens vi kommenterer da. Det er jo helt fantastisk. Skal vi se om vi klarer å få oss litt mat mens vi ser på matchen her da. Det er foreløpig en veldig spennende match da, selv om det er 2-0 til Armeen Harstad. Melhus har hatt flere gode avslutninger, ikke klart å få noen scoring ut av det. Her ser vi nok et skudd da, denne gangen over mål. Litt stillingskrig på midten her da. Begge lag kjemper om å få tak i ballen og skaffe seg noen gode avslutningsmuligheter. Her kommer det nok et skudd fra Melhus da, rett på keeper igjen. Vil jo prøve å få noen av avslutningene til å komme litt ned mot stolpene da. Så er det fort at keeper er der og redder ballen. Så er det. Mens omgangen skrider frem her da, så er det fortsatt 2-0-ledelse. Kjempes hardt i alle dueller her. Hadde ikke vært ufortjent med en Harstad-skåring da. Nå kommer det alene med keeper her, og der sitter den. En herlig skåring, og da er det 2-1, og ny spenning i matchen. Melhus har hatt flere gode avslutninger og hatt mye trykk mot Harstad. De har vist seg effektive da, det handler om å score mål her. Og da er det. Ja, nå ser jeg på en meget spennende match her mellom Armeen Harstad og Melhus. Det står 2-1, og Harstad viser seg til å være det effektive laget da. Melhus som klart produserer mest sjanser her, men sliter med å få scoring da. Harstad kjører noe voldsomt på kontraen her og skårer på sin tredje kontering der til 3-1. Det viser hvor viktig det er å være effektiv i fotball da, når man først får muligheten. Men absolutt en match som lever i beste velgående. Der kommer en fantastisk redning da, nede og henter den Armeen Harstad-keeperen. Har imponert voldsomt her. Mye godt keeperspill, skal sies. Her går vi da altså til pause. Det står 3-1 til Armeen Harstad. Det har vært en veldig interessant fotballkamp så langt. Vi ser et Harstad-lag som har vært dødelig effektive på kontringen her da. Mot et Melhus-lag som har hatt ballkontrollen og hatt masse store målsjanser uten at de har klart å være like effektive som Harstad da. Det blir en veldig spennende andre omgang. Vi er tilbake om litt grann. Thank you.
Da vi tilbake I andre omgang hvert øyeblikk I gang her. Det var 3-1 til Armén Harstad da. Melhus starter med ballen av en herlig tofotsdragning der da, før han slipper den videre. Og da kan man få en tidlig scoring her, men klarer ikke å utnytte den. Så det litt, hva skjer her nå da? Det ser ut som det et straffespark. Vet ikke helt hvorfor da. Det keeperen som utenfor målområdet, må tro. Uansett spiller nummer 10 da, og kaptein på Melhus da, som får muligheten her nå. Se om vi får en scoring på straffespark da. Det har jo vist seg å ikke få noe utdeling av det vi har sett så langt. Tar rulleballen fram her da. Oi, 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 det en svak avslutning, men spillet går fortsatt da. Nei, det gjør det ikke. Det korrekt av dommer da, som gir Harstad ballen. Nå kan Melhus komme på en ny kontering da. 3-1 der, og det en fin passning. Og en herlig kip som treffer tverliggeren da. Det viser seg at disse kippene må være veldig presise hvis det skal bli scoring da. Det ganske lavt opp under tverliggeren der. Nå får Harstad tak I ballen da for første gang. Prøver en avslutning, men den går over mål. Står fortsatt 3-1 I matchen her. Og det en lekker ball imellom to forsvarende med en Harstad-spillere. Noen gang klarer man ikke å få en ordentlig god avslutning da. Noen gang bra en konteringsball da. Og går nesten forbi keeper der. Lite sjømål. Lekker prøver seg på en kipp inn bak forsvarende lag der. Lykkes ikke helt, men tanken jeg sier meget god. En Melhus-avslutning som ikke går I mål da. Det jo imponerende da. De nekter å gi seg her. Selv om de ikke klarer å få utdeling da. Tålmodige. Det virker som de har bra tro på det at de skal klare å snu matchen her da. Da kommer det et lite frispark da. Og da ser man at det fair play som gjelder da. En handshake og drar motspilleren opp der som han har felt. Og nå får Melhus nok en kontringsmulighet her da, setter den nydelig mellom beina på keeperen, og da står det faktisk 3-2 her da. Og matchen ikke var spennende nok fra før, så den I hvert fall det nå. Det faktisk 3-3 her, en scoring jeg ikke har fått med meg, tror jeg. Det jo fint å ha sidekommentator Erik da, som følger litt bedre med enn det jeg gjør tidvis her da. Og da det jo I hvert fall spenning I matchen. Ser vi nesten at lagene har byttet rolle her. Nå det Melhus som kjører på konteringene da. Virker som det har snappet opp at det kan være effektivt. Og da det ny spenning I matchen her. En av de jevneste kampene vi har vært vitne til så langt I dag. Her på hovedbanen. Igjen en god fotballkamp, synes jeg. Synes det har vært to fotballkamper som har vært bra på rad nå. Og der scoring igjen. Ja, der scoring igjen. Der har jo faktisk Melhus snudd kampen. Han ligger med to mål under da. Det viser jo, som vi har snakket om tidligere her I dag, da, at det veldig store muligheter til å snu matchen selv om han ligger under. Og det kan se litt mørkt ut. Det jo, når vi har vært inne på litt fair play I dag, så det et fair play-trofé som utdeles under NM I gatefotball på Kongsvinger. Og det troféet det laget av Magne Glassberg. Og det ganske gjevt trofé for og det å vise god sportsjon og få bemerkelse for det. Det ganske bra, Fredrik. Ja, det jo bra du nevner det. Og brukte jeg nettopp litt tid I første omgangen på å si akkurat det. Så det jo bra du følger opp på akkurat det punktet der. Det bra vi tenker likt I hvert fall. Ja, det vitner om god kvalitet her fra kommentatorboksen da. Det skal sies at det utøves enda bedre kvalitet da, det som skjer ute på banen her I øyeblikket da. 4-3 ledelse til Melhus. En lekker dranning der, drar bort to spillere da. Skal de kunne doble ledelsen her da? Det blir et skudd som går over mål da, og da blir det keeper sin ball.
Etter hvert på hovedbanen her skal det også komme rene damelag I dameklassen. Det jo 10 påmeldte damelag. Jeg tror egentlig bare det 9, for Stord har trukket seg. Men Arendal, Bergen, Gøtsorkanger, Veita, Kongsvinger, Oslo, Stavanger og Tønsberg, de skal spille kamper I dameklassen og kjemper om NM-titlen I gatefotball for damer. Det jo gjevt det, å kunne titulere seg med Norgesmester. Og så dette gjeve troféet da, som laget av Magnor Glassverk, som du var inne på. Her kommer det et direkte frispark da, indirekte frispark mener jeg. Og velger du ikke ta den kontringsmuligheten her, Harstad? Keeper har jo ikke lov til å gå utenfor den stiplet linja. Det kan jo by på litt problemer iblant, men der løses det veldig godt. Interessant å se fotballspillet med vegger da. Fører til at det alltid trygt da, når ballen hele tiden I spill. Det også mulig å bruke veggene til sin fordel da. Bruke det som en ekstra motspiller. Og der da, prøver seg på skudd der da. Kanskje han skal spille. Slår litt oppgitt ut med armene der. Spiller nummer 3 da, vil ha ballen på blank kasse, men får ikke det. Det liv I matchene her I det vi... Nærmer oss slutten her, tror jeg. Hadde vært gøy å få til en uavgjort-kamp og se hvordan den avgjøres, for da skal det være straffespark til Sudden Death, og da det kun 2 poeng til vinneren I stedet for 3, men vi får se om dette blir en uavgjort-kamp eller om et av lagene stikker av med seieren. Det blir en spennende avslutning på kampen I hvert fall. Det gode muligheter for Frelsesarmeen Harstad å få en scoring til her da. Men jeg synes Melhus har vært hakket bedre I matchen her. Nå har vi Frelsesarmeen Harstad. Oi, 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 slår en lekker tunnel her da. Så kommer det en sklittakling der da. Jeg synes nå på ballen der. Men sklittakling jo ikke lov I NM I gatefotball. Det en klar regel, så det helt rett av, av dommeren. Igjen, dommerne I dag, de har jo vært fabelaktige. Dette Eliteseriekvalitet, tror jeg. Ja, det absolutt. Men det blir ikke straffespark av den grunn, da. Det blir et indirekte frispark, ser du til. Og den tar det kjapt der, da. Fin variant, men... Keeperen snur til og med rumpa til, men heldigvis blir den blokkert. Ja, en Melhus-forsvarer der som offrer alt og gjør seg stor, da. Dekker den avslutningen meget godt. Det jo... tross at Frelsesarmeen Harstad ligger... under her da, så har de hatt en meget god keeper som har ryddet unna det meste som kommer, og der faktisk matchen ferdig. Da ble det ikke noe uavgjort her. Det Melhus som går av med en 4-3-seier mot Armeen Harstad. Veldig spennende match da, som Melhus klarer til slutt å bikke sin favør. Det var spennende hele veien, og umulig å si hvem som til slutt skulle dra I land med seieren her. Og ny kamp på hovedbanen på Hjemslund, det spilles klokka 12.30. Da det Verdal 1 mot Tyril I Oslo. Tyril I Oslo så vi...